Motorbanen også helt til topp, så det er å gå unna. Venter, for det er ikke så mange følelser igjen. Thank you.
Da holder jeg af. Chưa bởi đây đồng nữa hay không? Det var jo bare sådan, at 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 det var j
Der kommer upp en. Yeah.
podcast på... Det er veldig fint å ta med en bil til, altså.
år herfra. Turbo. Jeg kan si navnet på det, men det er det vi slutter med. Ja, hva var det? Allerede er den, ja. Ja, det står det. Oppsamler. Det er en bil, da. Vi kjørte sin forrige gang. Ja, faen da. Den er sist. Vi kjøpte en sånn Jeg har en blitt.